Hei igjen. I forrige video så vi hvordan vi lager en enkel presentasjon og gjør enkle endringer på teksten. Denne gangen så skal vi gå litt videre og sette inn litt flere ting i lysbildepresentasjonen vår. Jeg har en presentasjon her, og jeg står nå på det første lysbildet. Hvis jeg nå jobber meg nedover, så vil jeg i forhåndsvisninga se hvordan det lysbildet vil se ut under en presentasjon. Jeg går til det som foreløpig er siste lysbildet, og så skal jeg gjøre noen justeringer på dette lysbildet. Det første jeg skal gjøre er å sette inn en tabell i dette lysbildet. Da klikker jeg inne på lysbildet, og så trykker jeg på Sett inn på menyen, og helt til venstre så har jeg valget tabell. Når jeg trykker på den, så får jeg muligheten til å sette inn en tabell, og dere vil se at jeg får en forhåndsvisning i lysbildefremvisningen av hvordan tabellen kommer til å se ut. Jeg velger en som har tre kolonner og tre rader, og trykker bare med musknappen der. Jeg kan ta tak i den ytterste kanten på tabellen for å flytte den rundt på skjermen og sette den andre steder. I den øverste raden så lager jeg en overskrift. Her kan jeg da etter hvert fylle inn mer tekst i tabellen. Når jeg inne i tabellen, så vil jeg også ha noe som heter tabellverktøy som noe menyvalg. Her utforming, der jeg kan endre hvordan tabellen skal se ut. Om den første raden skal være en overskriftsrad. Om jeg skal ha radstriper. Det vil gjøre at annenhver rad har forskjellige farger. En totalrad nederst, som en oppsummerende. Om første kolonne skal være markert, eller siste kolonne, eller om jeg skal bruke kolonnestriper. Her er det bare å prøve seg fram, og for å se flere fargevalg, så kan man velge den knappen her, og få fram flere visuelle effekter. Da er det å velge en som man synes får frem innholdet i presentasjonen på en god måte. Her flere valg for skyggelegging av tabell, om det skal være kantlinjer, skyggeeffekter, og her også flere verktøy for å utforme tabellen. På oppsett kan jeg sette inn flere rader og kolonner. Jeg kan også slå sammen og dele opp celler. Jeg kan endre hvordan innholdet skal være presentert. Jeg kan endre hvor stor en celle skal være, og hvor stor tabellen skal være. Da skal jeg lage et nytt lysbilde. La bare tabellen være sånn som den foreløpig. Da går jeg på nytt lysbilde. På den nederste delen av knappen så kan jeg velge hvordan det nye lysbildet skal se ut. Jeg velger et med tittel og innhold. Nå skal vi sette inn et bilde i presentasjonen vår. Det kan vi gjøre på flere måter. Vi kan på den nederste delen av lysbildet trykke på bildeikonet. Eller vi kan trykke på Sett inn menyen, der vi ser alle tingene vi kan sette inn, og velge bildet her. Jeg gjør det siste. Her velger jeg da et bilde. Jeg bruker nå noen av de innebygde eksempelbildene. Jeg synes den koalabjørnen er søt, så jeg velger den. Jeg kan bare dobbeltklikke på den, eller klikke en gang på den og sette inn. Da får jeg bildet inn i presentasjonen min. For å endre størrelsen på bildet, så vil dere se at det er noen prikker i hjørnene, som jeg kan ta tak i med musepekeren min. Hvis de ikke er der, så må dere klikke på bildet en gang for å få de frem. Da kan jeg
få musepekeren til å komme over et av de hjørnene, og vil se at musepekeren endrer seg til piler som står på skrå. Trykker inn, og drar bildet enten inn eller ut for å endre størrelsen. Jeg kan også ha musepekeren inne på bildet, holde inne musknappen og flytte bildet rundt i presentasjonen. Når jeg har bildet valgt, så vil jeg ha et bildeverktøy som heter format. Hvis det verktøyet ikke vises, så dobbeltklikker man bare på bildet, så kommer det verktøyet fram. Her er det noen valg. Man kan slette bakgrunnen. Det skal vi ikke se på ennå. Vi kan rette bildet i forhold til lysstyrke og kontrast. Vi kan legge til fargejusteringer på bildet. Eller legge på en eller annen kunstnerisk effekt. Det som er lurt å gjøre, det er å velge komprimer bilder. Når jeg trykker komprimer bilder, så gjør han bildet mindre, uten at kvaliteten blir for dårlig. Det gjør også at selve PowerPoint-presentasjonen tar mindre plass og går fortere å kjøre. Jeg kan endre bildet, da får jeg muligheten til å velge et annet bilde i stedet for. Og jeg har mulighet til å tilbakestille bildet, da blir det sånn som det var da jeg satte det inn første gangen. Jeg har også noen bildestiler som lager ulike rammer og innramminger av bildet. Og ved å dra musepekeren over disse, så får jeg en forhåndsvisning av hvordan det kan se ut. Dette kan være en fin måte å fremheve bildet, eller deler av bildet på en bra måte. Jeg velger denne. Jeg kan velge å ha kantlinjer, ulike bildeeffekter og ulike bildeoppsett. Bildeoppsett kommer vi mer tilbake til. Eller så er det bare å prøve seg fram for å se på hvordan de forskjellige effektene virker. Hvis jeg ønsker å sette inn et bilde til her, så går jeg på Sett inn, Bilde. Denne gangen velger jeg pingvinene. Og jeg også her gjør bildet mindre ved å ta tak i hjørnet og dra det inn. Hvis jeg ønsker å endre rekkefølgen på hvilke bilder som ligger lengst frem, nå ser vi at pingvinene halvveis overskygger koalabjørn. Da trykker jeg på det pingvinbildet og velger flytt bakover. Jeg kan også da selvfølgelig flytte det fremover. Hvis jeg nå gjør pingvinene litt større, så kan vi se på beskjæringsverktøyet. Her kan jeg trykke for å beskjære, og i hvert hjørne så kommer det nå en svart vinkel. Hvis jeg tar musepekeren og treffer der, så får jeg en musepekeren som en svart vinkel, og så kan jeg dra inn den. Det blir litt sånn som endrer størrelsesbildet, men det vi gjør denne gangen er å fjerne deler som er utenfor, det som vi nå ser som grått. Når jeg er fornøyd og har fått beskjært bildet, da må jeg bare ta bort sånn at jeg har bare den midterste pingvinen igjen. Vi ser at de to pingvinene på siden er grå. Jeg trykker bare utenfor bildet nå. Da har bildet blitt beskjært slik at jeg ser bare den delen som var i midten. Også her er det bare å prøve seg fram. Jeg skal nå ta og sette inn et nytt lysbilde, for vi skal prøve på å sette inn flere ting. Da trykker jeg bare på hjem, nytt lysbilde. Og denne gangen så skal jeg sette inn det som heter et utklipp. Da går jeg på sett inn og utklipp. Da får jeg et søkefelt, der jeg kan velge å søke etter
ulike ord. Her har vi da blomster. Jeg trykker søke. Og PowerPoint har da en liste over ulike steder der stikkordet blomster hører hjemme. Når jeg finner det jeg vil ha, kan jeg dra det inn i presentasjonen. Jeg har også muligheten til å trykke på den lille menyknappen som kommer til høyre på bildet, og velge sett inn. Her har vi to bilder av ulik størrelse, og da tar jeg det største bildet og gjør det litt mindre. Utklipp fungerer på samme måte som et vanlig bilde, og vi har også muligheten til å gjøre de samme tingene her. Vi kan endre blant annet rammen på bildet.